Dette har vært på mange måter en oppklarende, men også en veldig pussig debatt. Når statsråden i sitt siste innlegg sier at det er flere forhold som må avklares før man kan gjennomføre en lovendring, så er det helt ubegripelig. Det er kun én ting som trenger å gjøres, og det er å fjerne paragraf 5 andre ledd fra OVF-loven. Akkurat like enkelt som man satte inn i loven for å gjøre tomtefesteinstruksen mulig å gjennomføre. Dette her er gjort i et enkelt håndgrep, en enkel operasjon. Det krever ingen utredning. Nettopp fordi den eneste grunnen til at andre ledd i paragraf 5 ble opprettet, var fordi man skulle gjøre unntak fra første ledd. Første ledd i OVF-lovens paragraf 5 lyder: eiendommene og kapitalen til fondet kan ikke gis bort eller brukes opp. Så ønsket man nettopp å gi bort eller bruke opp fondets kapital. Derfor måtte man lage en ny del i paragrafen, sånn at man skulle kunne gjøre det. Når Høyesterett nå så klart og entydig har kjent det vedtaket og den lovteksten grunnlovsstridig, altså i strid med grunnlovens paragraf 106, så har ikke regjeringen noe annet valg enn å ta ut paragraf andre ledd av paragrafen. Noe annet ville være helt merkelig, og det er en like enkel operasjon som det var for regjeringen å sette den inn. Men det må selvfølgelig skilles fra diskusjonen om erstatning og kompensasjon. Og det er jo nettopp derfor forslaget nå har to deler som det skal stemmes over separat. For meg er det en gåte hvordan regjeringen ved Rigmor Aasrud kan mene at det er mange spørsmål å utrede før man kan tilbakestille OVF-lovens paragraf 5 til sin opprinnelige tekst, slik den var før den grunnlovsstridige delen kom inn. Nettopp fordi Høyesterett har kjent vedtaket grunnlovsstridig. Og det er viktig også å merke seg at Høyesterett er helt klare på at for resultatet er det likegyldig om det er instruksen eller om det er loven som er ugyldig. Den er grunnlovsstridig sånn som den nå tolkes og sånn som den nå brukes. Det er et ukomplisert juridisk spørsmål. Et spørsmål som er så ukomplisert at regjeringspartiene her og nå uten problemer burde kunne stemme for forslaget om å umiddelbart rette opp det som nå framstår som en grunnlovsstridig tekst. Så er det helt åpenbart at både instruksen og paragrafen nå er satt ut av spill med Høyesteretts dom. Nettopp derfor framstår det som enda mer merkelig at regjeringspartiene da ikke kan gjøre det som må gjøres, og ta konsekvensen av Høyesteretts dom. For meg så kan jeg ikke forstå at det skulle være mer å utrede, at det skulle være mer å vurdere. Grunnloven sier én ting, dommen sier én ting, og paragraf 5 andre ledd i OVF-loven sier noe helt annet.